Ja, da begynner vi igjen. Da bare bryter av hvis dere har noen spørsmål eller kommentarer. Som vi ser, så er det forskjellige partisystemer, og det har noe med skillelinjene å gjøre. Og som sagt, den viktigste skillelinjen, altså den dominerende skillelinjen i europeisk politikk, er klasse, høyre-venstre. Men den modereres eller forsterkes av andre skillelinjer. Rokkan snakket noen ganger om kryssende eller sammenfallende skillelinjer. Cross-cutting cleavages eller sammenfallende skillelinjer. Altså noen ganger, så for eksempel Nord-Irland som jeg nevnte, så går da den religiøse skillelinjen også igjen i en økonomisk skillelinje, der du har høyere utdannet befolkning blant protestanter og høyere inntekt enn du har blant katolikker. Den sammenfallende. Inne i Nederland for eksempel, i Schweiz, som er landet med stor grad av heterogenitet, så kan du ofte ha kryssende konfliktlinjer. Og det vil jo også da moderere styrken i en skillelinje. For hvis det er slik at en skillelinje sammenfaller med veldig mye annet, la oss si du er både fattig og i religiøs minoritet, språklig minoritet, så vil det kunne være en mye sterkere følelse enn om du er da rimelig rik, men likevel tilhører en religiøs minoritet eller språkminoritet. Og det ser vi jo i veldig mange land, at etnisitet, språk, homogenitet når det gjelder kultur kan gå sammen på en side mot det samme på en annen side. Så da er det jo spørsmålet om går det an å lage politiske systemer der du ikke får sammenfallende konfliktlinjer. Det er ikke det blir slik at du er taper på alle variabler eller vinner på alle variabler. Men hvis vi da går fra partisystem, altså vi har to parti eller vi har flerparti, og mellom har vi to og et halvt parti, og på flerparti har vi enten moderat eller mange partier. Og det skyldes da ulike skillelinjestrukturer. Så har vi da skillelinjer eller konfliktlinjer med partisystem, og så skal vi da se på hva slags regjeringer vi får. Og utgangspunktet er jo da at vi har et fritt demokrati, så vi har konkurranse om makten. Og da mener jeg ikke sånn konkurransen du tok opp i går som det ser ut skal bli i Syria, men altså åpen, fri konkurranse hvor velgeren har reell mulighet til å bestemme hvem som skal sitte og styre dem. Altså et reelt, åpent valgdemokrati. Det er utgangspunktet vårt. Partisystem, valgresultat og regjeringstype. Det er de tre variablene vi skal se på. Og da har vi jo to partisystem kontra flerpartisystem. Og Kåre Willoch. Thatcher, som da leder for et konservativt parti, som var del av et topartisystem. Riktig nok med et tredje parti og med noen representanter fra de andre, altså Wales, Skottland og Nord-Irland har også representanter i parlamentet, men det er veldig, veldig få, så hovedtyngden av parlamentsrepresentantene er da enten Labour eller Conservative. Og Willoch, som jo også er konservativ politiker, men statsminister i et flerpartisystem. Så de kan illustrere da forskjellen. Begge ønsker flertall. Altså, jeg nevnte i går hvordan Storbritannia er giret inn på at du skal ha et klart flertall i parlamentet, da får du en sterk styringsmulighet som statsminister. Men det er klart, også norske politikere ønsker jo flertall. Altså, Willoch måtte lede mindretallsregjeringer, men han ønsket jo sikkert å være flertall. Og Solberg sitter jo nå i en mindretallsregjering, men hun har støtte da fra KrF og Venstre, som gjør at du kan regne med et flertall på sett og vis. Men det er en mindretallsregjering. Så begge disse to kan jo da føre til en flertallssituasjon. Men det kan også, som vi har sett i Norge, faktisk regelen mer enn unntaket, føre til en mindretallssituasjon. Så ingen parti får flertall, og da må kongen da i Norge spørre det partiet som har flest stemmer om å danne regjering. Bare for å gå litt tilbake på akkurat det,
I 1928 så fikk vi for første gang en situasjon i Stortinget i 1928 hvor Arbeiderpartiet hadde flest stemmer. Kristoffer Hornsruds regjering, første regjering. Arbeiderpartiet hadde flest stemmer. Men Arbeiderpartiet hadde jo aldri vært i regjeringsposisjonen. Og Arbeiderpartiet på 1920-tallet var veldig radikalt. Mye mer radikalt enn det er i dag. Og selv om da Arbeiderpartiet var det største partiet på Stortinget, og kongen pliktet til å spørre, ifølge det parlamentariske sedvanerett, de om å ta regjeringsmakt, så var det en massiv motstand, ikke minst fra borgerlige aviser som Aftenposten, om at dette er helt uhørt, dette går bare ikke an, dette vil rive demokratiet over ende, og så videre. Og det er da vist når kong Håkon sier noen bevingede ord, ja, men jeg er også kommunistens konge. De kalte jo Arbeiderpartiet kommunister den gangen. Jeg er også kommunistens konge. Og er det demokratiets sedvane at det største partiet skal danne regjering, så skal det største partiet danne regjering. Og da er det også en situasjon hvor en konge da har en symbolsk verdi i det kraft av at han støtter da demokratiet. Ja, det tror jeg de hadde. Jeg er ikke sikker på når Arbeiderpartiet fjernet revolusjon, men det var jo en veldig det var en veldig revolusjonær bevegelse, kan du si. Nei, det, altså, du kan si frykten var jo, fra the establishment var jo sånn sett reell. Og det er alltid lett i ettertid å si at ja, men det er jo ikke så lett å forestille seg dette i dag da, men den gangen så var jo frykten reell. Jeg tror det, men det skal jeg ikke si for sikkert. Men altså hele 20- og 30-tallet i norsk politikk er jo ganske interessant i den forstand at nok mange gikk til høyre, og langt til høyre, også til nazistene, og slike partier som et Bygdefolkets Krisehjelp og sånne aksjonspartier på høyresiden, fordi de fryktet kommunismen. Ikke at det skal unnskylde noen som valgte da å gå i veldig, veldig ekstrem retning, men en må prøve å forstå det i den forstand at de politiske frontene var mye steilere. Og frykten mot å slippe Arbeiderpartiet til, som i dag virker latterlig, var nok den gangen mye mer reell. Nettopp for, som du sier, det var et parti som ønsket en total omveltning av samfunnet. Så da sa da kong Håkon at jeg er også kommunistens konge, og de satt i 28 dager. Altså, det var et dødfødt prosjekt, kan du si. Men det var i hvert fall en seier for det formelle demokratiet. For demokratiet slik det hadde utviklet seg. Og det er jo det som er veldig viktig når du snakker om Syria og andre land, at systemet har legitimitet. Det har det ikke. Altså, det hadde det den gangen kongen tok et valg, akkurat som Juan Carlos gjorde i Spania i 1981, og valgte da å stå på systemets prinsipper. Og det er veldig vanskelig. Demokrati er jo, som jeg sa i går, demokrati er sin egen største fiende ofte. Så vi har da som regel mindretallssituasjon. Hvis du har flertallssituasjon, så kan vi få en regjering som har ett parti med flertall. Det er jo idealet i parlamentarismen, en brittiske modell å se politikken på. Det politiske skal være sterkt, styringen skal være sterk, og du lager da et politisk system som fremelsker en vinner. Winner takes all. Det er jo egentlig prinsippet i det brittiske systemet. Det er noe av det samme vi har i det amerikanske systemet, selv om det er mye mer komplisert. I hvert fall til presidentvalg når du har disse valgmannskollegene og sånn, men tanken er jo at du skal få en sterk styringsdyktig leder som da folket kan kaste i neste måned hvis de ikke er fornøyde med henne eller han. Hvis du har en mindretallssituasjon, så må du gå i koalisjon, og vi ser da i Europa, vi skal se tall på det, at koalisjoner også er veldig, veldig vanlig. I Norge er vi veldig godt kjent med det. Og da kan du ha to typer av koalisjon, det er jo selvfølgelig flertall eller mindretall. Nå har vi en mindretallskoalisjon. I den forrige perioden hadde vi en flertallskoalisjon. Den fjerde løsningen er ett parti mindretall, som Willoch i sin tid hadde. Arbeiderpartiet hadde. Og det er altså... det er en veldig kjent bok av en norsk statsviter i USA, som heter Kåre Strøm, som heter Minority Government Majority Rule, tror jeg den heter. Altså, du styrer som om du har flertall, men du sitter egentlig med en mindretallsregjering. Og som jeg sa det til dere i går, når den rødgrønne regjeringen fikk flertall i 2006, så fikk jeg litt sånn angst for det at nå får vi jo plutselig et parlamentarisk system hvor regjeringen faktisk har det flertallet vi drømmer om at den skal ha. Hva kan de nå finne på? Men de fant jo ikke på så veldig mye.
Og det er jo mange som sier at de ikke brukte det flertallet som de kunne ha brukt. Og hvorfor gjorde de ikke det da? Hvis dere er enige om at ikke de ikke fikk gjort så mye det. Ja, men opposisjonen var jo heller ikke, jeg vil heller si motsatt, på grunn av seg selv. På grunn av at koalisjonen var for sammensatt. SV og AP var en tidsskrift da, hvor de gikk, og hvor da han fikk ganske god karakter på veldig mye utenrikspolitikk, men han fikk fullstendig stryk på EU og europapolitikken. Og det var jo fordi at de ikke tørte å snakke om EU når de hadde SV og Senterpartiet i regjering, mente da vedkommende som han skrev. Så det viser da bare ett felt da, hvor du blir handlingslammet, fordi spriket i koalisjonen er så stor. Så selv om du da har koalisjoner på samme side i politikken, så er det ikke så lett. Og det samme vil vi jo se nå. Du kan si den forskjellen nå er at SV og Senterpartiet er jo også mot EØS-avtalen. Og det er klart, da blir det vanskelig å snakke europapolitikk. Men hverken KrF eller Venstre er jo mot EØS-avtalen, så det er litt bedre nå. Men så har du FRP som jo er veldig, du egentlig ikke aner hvor de ville havne hvis det blir en konflikt om Europa-politikk. Så det er jo da de fire mulighetene vi har. Men så her ser jeg da, det er Kåre Strøm da, også en som heter Wolfgang Müller, som har, dette går bare da frem til 2000, fra 1945 til 1999 da. Og i den perioden, i disse årene, hvor mye av tiden har vi da hatt et parti i regjering, og hvor mye av tiden har vi hatt koalisjonsregjeringer. Og da kan vi se alle landene her. Nederland og Luxemburg har hatt koalisjoner hele tiden. Storbritannia har hele tiden hatt et parti i regjering, og det samme har Spania. Nå er jo ikke det, altså Spania var jo diktatur frem til 75, så det er litt merkelig i tall da. Men se på Norge at vi har hatt et parti i regjering og veldig mye og veldig lite koalisjon, men det har vært mindretallsregjeringer da. Og vi ser da et sånn ganske klart mønster her. Hvis vi ser på disse landene her, så er alle dette perifere stater i Europa, mens dette er sentrumstater. Så det ser ut til at det er en større grad av koalisjonstilbøyelighet i sentrum av Europa, og større grad av ettpartitilbøyelighet i periferien av Europa. Og det har da kanskje noe med at du har større grad av konsensuspolitikk i sentrum, og større grad av konfliktpolitikk i periferien. Og det kan illustreres egentlig med Nederland. For den samme Leipart, han skrev om Nederland på 1950-tallet, at Nederland var veldig inndelt i søyler. Jeg tror det begrepet Verzeilung går i læreboken deres. En katolsk, en protestantisk, og en sekulær, altså en ikke-religiøs, en liberal søyle. Og disse var veldig, altså vi snakker litt om på 30-tallet også da, så hadde du en veldig sterk polarisering. Du hadde egne teatergrupper, sportsklubber og så videre. I Norge også, i Kristiansand, hadde vi jo Fagen 32, som var arbeiderbevegelsens idrettsklubb, og da Sjå, da, som var den borgerlige, kan du si, skiklubben og skjøteklubben og så videre. Men her i Nederland så var det helt ekstremt søyleorientert samfunn. Og jeg forelest på Universitetet i Nijmegen tidligere som gjestforeleser, og da bodde jeg hos en dame som sa det at på 50-tallet, hun kom fra katolsk familie, hvis jeg kom hjem med en protestantisk avis og la den på bordet, så ble min far rasende. Jeg skulle ikke ha sånt i vårt hus. Så det var helt ekstremt fortøylt. Og så spurte Leipart da, ja, men hvordan greier dette landet å overleve da? Hvorfor bryter de ikke opp i fullstendig krig, i borgerkrig og kaos? Jo, for det er et elite samarbeid på toppen. Elitene går sammen i et sånn konsosiert demokrati. Og det vil egentlig si at de har bestemt seg for å være venner. De har bestemt seg for å søke konsensus. De har bestemt seg for å søke felles løsninger til felles beste. Og mange har da forsøkt
anvende den samme modellen for konsolidert demokrati, altså hvordan elitene samarbeider selv i et veldig klassedelt, eller i dette tilfellet religiøst delt samfunn. På Libanon for eksempel, noen har forsøkt, hvorfor kan ikke Libanon ha et konsolidert demokrati, hvor det veldig sterke konflikter mellom forskjellige religiøse grupperinger. Og da jo svaret at det ligger mange historiske føringer som du kanskje ikke har i Libanon, men du har da i Nederland, både idehistorisk og at det mindre konflikt mellom katolikk og protestant enn mellom muslimer og kristne og så videre og så videre. Men konflikten var helt, altså det var klare skott mellom disse tre grupperingene som hadde sine egne partier og sine egne idrettsklubber og alt, men de greide da å samarbeide. Og det er litt av det samme vi ser i EU da. EU har jo et parlament som er valgt direkte fra medlemsstatene, altså med direkte valg, som kongressen i USA, eller representantenes hus. Men så har EU også et råd for den europeiske union, hvor medlemsstatene sitter og avgjør. Nærmest som et underhus og overhus, som i Tyskland, Bundestag og Bundesrat. Og det vi ser i overhuset da, eller i rådet i EU, det er at de bruker langt på veien en sånn konsortiert måte å tenke på. I utgangspunktet så måtte i EU måtte alle være enige. Alle landene måtte være enige. Når det var 6 land, så måtte du ha enstemmighet. I dag, når det er 28 land, så er jo det helt umulig. Så de har noe som heter kvalifisert flertall. Qualified majority voting. Du må ha, alle land har hver sin pott med stemmer, og så må du til sammen få så og så mange da, for å vinne. Men poenget er det, selv om de kan ta avgjørelse med kvalifisert flertall, så søker de alltid å bli enige. Og da er noen spurt av EU-forskere, da, dette er ikke mitt felt, da, men jeg spurt, hvorfor gjør de det? Jo, fordi da ingen har, og så er det masse teorier forklaret, ingen har lyst til å være den verste i klassen, ikke sant? Ingen har lyst til å være eklingen som da obstruerer eller stopper det, eller sånn. Så de søker en eller annen form for konsensus. Og det er akkurat det samme her, at disse elitene greide da samarbeid til et felles beste, som da holdt Nederland sammen, i stedet for at det ble splittet opp i sånne borgerkrigslignende søyler da. Så politikere er da kapable til å snakke sammen. Du trenger ikke å ha politisk konflikt der du har winner takes all. Og da er jo spørsmålet, hvorfor er det noen land som velger det ene fremfor det andre? Og da er det kanskje svaret at i noen land så er, eller har vært, oppdelingen av forskjellige identiteter og grupper av mennesker så sterk og viktig at du bare har måttet samarbeide. Du har ikke kunnet hatt en sånn konflikt, for da hadde landet endt i borgerkrig. Så det er jo en interessant oversikt. I dag så er det koalisjoner som dominerer i Europa. Å gå tilbake til dette kartet da, så ser vi da at der er en overvekt av koalisjonsregjeringer, og der er en overvekt av koalisjonsregjeringer som enten dekker både Arbeiderpartiet eller Sosialdemokrater og Kristeligdemokrater, altså det vi i Norge kaller Arbeiderpartiet Høyre, og sentrum Høyre. Altså venstresiden, som jeg viste i går, har tapt terreng, og det er bare noen få land da, Danmark, Frankrike, Kypros vel, og Slovakia, som har venstre regjeringer i dag, sentrum venstre regjeringer. 4 av 28. De andre har, jeg tror det er 18 som har sentrum høyre, og så er det noen store koalisjoner, og så har vi da nå fått på plass regjeringer i Belgia og Italia, men de var tidligere såkalte forretningsministerier, altså innsatte statsminister som styrer landet til de kan få orden på politikken. Og så er det da et spørsmål som jeg stilte i går, som er veldig sentralt i statsvitenskapelig teori. Does politics matter? Og da husk da vi hadde disse tre begrepene polity, politics og policy.
Og jeg har da vist hvordan det institusjonelle rammeverket varierer fra ekstreme Storbritannia til ekstreme Schweiz. Jeg har da så vidt vært inne på politiske partier og skillelinjer og forskjeller mellom høyre og venstre og så videre. Og spørsmålet er da, er de politiske resultatene veldig forskjellige fra når vi har en blå til en rød regjering? Jeg vet ikke hva dere tenker. Føler dere en veldig stor endring etter at vi fikk en høyre Fremskrittspartiet? Er livet blitt vanskeligere eller bedre? Hva sa du? Ja, det kan du si at det er jo faktisk en del spørsmål. Det er jo et internasjonalt spørsmål. Palestina-konflikten, som du sier, EU, som jeg har vært inne på mange ganger. For eksempel, som er jo et veldig viktig spørsmål, prinsipielt. Mens andre sier da at det er bare egentlig å sette ord på noen som har vært praksis i mange år. Det skal det. Det vil, uansett om du tar lang tid, du vil merke noe i det daglige liv, annet enn sånne markeringer som selvfølgelig vil merke. Men det meste av det vil være uforandret. Vi prøvde jo å gi inntrykk av at det skjedde så stor forandring. Ja, det vil jo være politikkens natur. Det er salget. Jeg hørte på radioen at de sa med kontantstøtte, så de håpet at 4000 innbyggere ville velge mindre barn og sånn at det lettet liksom på trykket, men det hadde ikke nådd det målet da, så det hadde ikke virket for seg hensikt. Men der også er det jo forskjell i hvilken retning ja du skal ta. Ja da. Så jeg vil jo si at dere har trekket om det har skapt større endringer enn man tror da, med regjeringsskiftet annerledes. Ja, i hvert fall så er det snakket om, men det er spørsmålet om hvor mye som har skjedd for Olympi. Men altså, jeg mener også at det er ideologiske forskjeller, helt klart. Men så er jo spørsmålet, hvor mye får du til når du sitter i en regjering? Fordi at i det moderne demokratiet så er veldig mye bundet opp i rettigheter. Slik at den politiske fleksibiliteten, den politiske muligheten er veldig liten egentlig til å gjennomføre store endringer. Så kan du selvfølgelig spørre, hvorfor driver vi da med politikk? Og da må jeg si at det blir litt sånn, jo, men det er fordi vi må ta vare på det vi har. Altså, jeg tror jo den ideologiske forskjellen og spenningen vi har er i hvert fall sånn at den holder seg skjerpet da. Om det er mye prat og lite handling, så hvis ikke en forsvarer den posisjonen står i, så vil jo kanskje tingene bli annerledes. Men grunnen til at det er blitt som det er vel at vi har en økonomi og en mulighet i dag til å leve såpass godt at det er veldig vanskelig å mobilisere en revolusjonær bevegelse eller hva det måtte være. Men det er klart at da kommer noen viktige spørsmål. Reservasjonsretten i seg selv så ser jo dette ut at det egentlig bare er noe som alltid har vært, men det er klart prinsippene som diskuteres er jo veldig viktige. Og også da likestillingspolitikken som jeg tror, hvis vi hadde tørt å gå inn i en debatt, så ville vi nok sett at likestilling det gjelder for etniske nordmenn, som er sånn rimelig sekulære og ikke for kristne. Mens for veldig mange andre kulturer og religioner, helt annen verden. Så det er klart det er nok en mye større konflikt i samfunnet enn det vi tør å ta opp. Og så er spørsmålet, hvorfor er det ingen som gjør det da? Og så er det nok en mye større tilfredshet i samfunnet også enn det som da kunne danne grobunn for mobilisering. Men det er jo det som er det store problemet, at politikere skal gjenvelges. At veldig få politikere tør å ta de store sjanser på å bli upopulære. Fordi de skal tross alt gjenvelges. Så jeg må jo si at jeg synes det er litt synd på politikere, jeg liker ikke politikere selv. Fordi at det er ikke så lett å skulle både være fornuftig og kjøre en langsiktig politikk, snakke likestilling og likeverd og så videre, og så skal du gjenvelges også. Det er ikke så lett. Internasjonal solidaritet
globalt ansvar for velferd og så videre. Det er Palestina-konflikten å engasjere seg i sånt. Det er jo ikke noe velgervinner, for å si det mildt. Så, ja. Det er det jo. Der er jo profesjonen veldig viktig, etter min mening. Jeg skrev jo da, som Bent har nevnt, så jeg skrev mye om frivillige organisasjoner. Jeg skrev Nasjonalforening for folkehelsens 100-årshistorie her, for å komme ut i 2010. De var jo veldig her på Reknes sanatorium, var en viktig del av. Det var Sanitetsforeningen da, men det var en viktig del av den samme bevegelsen, kampen mot tuberkulosen og så videre. Men også når Nasjonalforeningen slapp opp for tuberkulose, for etter hvert som det, så tok de opp andre saker da, som ikke det offentlige tok opp. Det er også et eksempel på organisasjoner som har gjort en veldig viktig samfunnsbyggende oppgave, og presset politikere til å ta ansvar. Så fridemokratiet har jo mange interessegrupper som da, sånn sett, synes sist politikere blir sitt ansvarlig for og på et eller annet vis regulere. Og da er det jo to igjen tankeganger innen politikk. Skal politikk bare være å regulere konflikt? Altså sørge for at ikke konflikten som i Nederland utarter seg til borgerkrig? Eller skal politikk også være å bygge samfunn? Og da vil jo jeg si at det er viktig med det siste også. Da er jo sånne ting som god folkehelse, for eksempel. Det er en viktig del. Men så er det jo også da, når bikker det over til å bli inngripen i privatlivets fred. Barnevernssaker for eksempel er jo et kjempevanskelig problem. For det er ikke tvil om at i mange tilfeller så trengs det en offentlig inngripen i en families vanskjøtsel av sine barn. Men hvem skal definere hva som er vanskjøtsel, og hva skal til for at du skal gjøre det? Det er kjempevanskelig. Men det er jo vi skal se litt på det etter hvert, at det er et gjennomgående problem at de moderne samfunnene ser ut til å bli på sett og vis vanskeligere og vanskeligere å skape konfliktinteresse om. Altså de politiske partiene blir mer og mer like, og det blir vanskeligere og vanskeligere å mobilisere for noen store endringer. Og når du da kanskje får til et regjeringsskifte for endring, så er det en skut som er ekstremt vanskelig å endre. Og det er jo en tv-serie som går på akkurat dette, Yes Minister, hvis det er en gammel engelsk tv-serie som viser dette tydelig. Jeg leser den artikken i forhold til den oppgave vi skrev om at samfinnene, de utnyttet det at partiet hadde veldig konsensus. Så de blåste liv i en skillelinje og tjente en del velgere på det. Ja. Det er jo en fjerde partiforsker, Blondell og Sartori og disse, pluss Anthony Downs, som man kanskje har hørt om, som har denne her modellen om catch-all-partier. Og tanken hans kommer fra en økonom som heter Hotelling, som sa at hvis du er på en badestrand en god varm sommerdag og selger kald øl, hvor setter du opp kiosken din, eller kald cola, man kanskje sier. Setter du kiosken opp i den ene enden av stranden, eller setter den opp midt på? Altså det er jo det samme fenomenet hvis det har gått nesten tomt for bensin, og du sitter helt kjempenervøs. Tenk, jeg kjørte forbi den stasjonen der, men der var det jo også en stasjon på andre siden. Esso der, og Statoil der. Og det er jo fordi at hvis du selger øl på en strand, så vil du jo gå mot midten av stranden, for der er det flest kunder. Og selger du bensin, så går du jo i en eller annen form for det. Det er jo naturlig at to stasjoner havner på hver sin side av veien, for det er der det er kunder. Du er ikke til for han er en som går tom alltid i ødemarken. Og sånn er jo partier også, catch-all-partier, sier. De vil jo gjerne catche så mange som mulig. Det er jo politikkens logikk å gå mot sentrum, fra høyresiden, fra venstresiden, for å ta medievelgeren. Men nede som ligger midt i mellom, som har det ganske bra. Men hva er det som skjer hvis de blir for like? Og da popper det opp partier her. SV fikk jo en støtte fordi at Arbeiderpartiet ble for like på Høyre. Men så gikk SV i regjering, og så ble de plutselig veldig like på Høyre selv. Akkurat som Fremskrittspartiet nå har kunnet mobilisere på at Høyre er blitt for like Arbeiderpartiet. Og det blir ikke noe ordentlig på veiutbygging og noen ting, og dieselavgift og det ene med det andre. Men så sitter Siv Jensen som finansminister og med ansvar for at de må ha inn penger i skattekista, og da blir det kanskje mer og mer ansvarlighet og mindre protest.
Så Down sier at hvis disse catch-all-partiene blir for likvarende, så popper det opp fløypartiet. Men hvis disse fløypartiene går inn i regjering, fordi Høyre og Arbeiderpartiet ikke kan samarbeide, så vil de fløypartiene også bli ansvarliggjort og en oppsmeldt som form for catch-all. Og da er spørsmålet om det kommer enda nytt parti. Så, does politics matter? Ja, til en viss grad så gjør det det. Men fordi vi har så utbygde institusjoner i dag som ikke har med politikk nødvendigvis å gjøre, men med rettigheter for hver og en av oss, i form av helse, utdanning og så videre, så er da politikkens betydning mindre for de politiske resultatene. Det går jevnt og trutt. Og det har selvfølgelig noe med at vi er blitt rike og vi har penger til å la det gå jevnt og trutt. Denne Yes Minister, det er jo en gammel serie, men så kom den i en ny utgave som var litt, han var ikke så morsom som den gamle, men i den gamle utgaven så er det en veldig god episode. Denne her statsministeren, han er jo veldig opptatt av politikk, og veldig opptatt på at han skal gjøre noe med samfunnet, som politiker er. Og så har han da funnet et sykehus, jeg kunne ha sett den. Han kom over et sykehus, eller rådgiverne han viste ham et sykehus, hvor det er 500 ansatte, men det er ingen pasienter. Og så har han jo han byråkraten Sir Humphrey da, som er tilsvarende en departementsråd i Norge da. But there are no patients, and there are 500 people working there. Ja, så begynner jo Sir Humphrey, jo, men noen skal jo holde styr på dette og skal vaske, og de som skal vaske må jo ha lønn, og lønnskontoret må jo da være en del av det ansatte. Så til slutt så må jo innrømme selv er det, og tenker, ja, det må kanskje være 500 ansatte for å holde dette i drift, men det er ingen pasienter. Og det er litt av det, altså, et moderne samfunn da, du kan være for eller mot demokrati, byråkrati, jeg synes det er litt, men på den andre side, moderne samfunn fungerer jo litt sånn av seg selv, at ting bare går, vi tar det for gitt, at når du sender et brev, nevnte i går, så skal du få et svar. Selv om den personen i andre enden kanskje bare, og så bla bla bla. Altså, det er jo faktisk, du kan argumentere for at du kan ha 500 ansatte på til sykehus uten at det er en pasient. Ja, nettopp. Så helst vil vi ikke ha det heller. Så det er klart, velutviklede samfunn går i mye større grad av seg selv enn ikke utviklede samfunn. Og det er jo fordi at ting blir institusjonalisert. Ok, så does politics matter? Ja, kanskje. Men det skal bli spennende å se. Altså nå har vi sittet i... ja, mange måneder blir det. 4 måneder. Og de store endringene har vi vel ikke merket, men det kan være det kommer en del endring på konkurranseutsetning, bruk av mål- og resultatstyring, valgfrihet når det gjelder barnehaver og sånne ting. Vi skal se da, vi tar vel en lunsjpause klokka 12. Men vi skal se da at det er koalisjoner som dominerer i dag. Til og med i Storbritannia så har vi da en koalisjonsregjering for første gang på 70 år. Den ledes av den konservative partilederen David Cameron og støttes av de liberale som ledes av Nick Clegg. Opposisjonen er jo da The Labour med Ed Miliband som partileder. Og Labour er jo veldig på hugg for tiden, for de mener at denne regjeringen ikke leverer det som leveres skal i et demokrati. Og det kan jo opposisjonen, og du sa opposisjonen var den viktigste grunnen til at forrige regjering ikke fikk gjort noe, så kan selvfølgelig opposisjonen ofte påpeke at ting ikke blir gjort, men problemet er at når du da der selv eventuelt kommer i regjeringsmakt, så må du gjøre noe med det, hvis folk husker noe av det du har sagt da. Og veldig ofte så er det jo ikke så lett å gjøre noe med en stor skute som går sin jevnte trutte gang. Så du kan markere det, og du kan... det er litt dumt at dere er så store i kjeften, og det som jo er problemet med at politikere kan være store i kjeften, er at kanskje ikke vi har gode nok journalister, som ikke husker lenger enn til forrige ukes avisen. Jeg skal ikke erkjenne mange journalister, så er det muligvis noen ser dette da, så... tar de med, men de er flinke sånn, men det er ikke så god husk, det er det. For det er klart at nå var det, jeg så noen da, som tok Børge Brende hadde i 1998 da
sagt at det var veldig viktig å møte Dalai Lama. Den tok de ham på nå i dag morges. Så det er noen gang, men det må jo være et massivt press, for det er om én journalist skriver det én gang. Det er ingen som husker det. Så vi har altså til og med i Storbritannia koalisjonsregjering. Frankrike. President François Hollande, som vi ser her. Sosialistpresident. Den visstnok mest upopulære presidenten noensinne i moderne tid, etter vi fikk meningsmålinger. Regjerer da sammen med statsminister Manuel Valls fra samme parti, og han ble jo nettopp statsminister. De skiftet ut han forrige, jeg husker ikke hva han en gang het. 1. april overtok Manuel Valls. Han er basker faktisk fra det området her som ligger i mellom Spania og Spania og Frankrike. Men sosialist statsminister. Og spørsmålet er jo da, i Frankrike når du har delt makt mellom president og statsminister, må du ha de fra samme parti? Og da er svaret nei. Jeg tror første gang det skjedde, det var i 1985, da Jacques Chirac var statsminister, ble det sånn, og François Mitterrand var president. Da hadde du en konservativ og en sosialist. Og det var et stort spørsmål i fransk politikk, hvordan vil dette gå? En såkalt cohabitation, altså samboerskap mellom to forskjellige partier. Men det gikk veldig greit, og det gikk vel greit fordi at det var en tid på 80-tallet hvor EU var i veldig stor endring, eller EF som det heter. François Mitterrand var en veldig god venn med Tysklands forbundskansler Helmut Kohl, som da var konservativ. Så du hadde en konservativ og sosialistisk president, og de drev fram en endring i EF som endte med Maastricht-traktaten, for de hadde også med seg kommisjonspresident Jacques Delors, tidligere sosialdemokrat fra Frankrike. Og det er et veldig berømt bilde av François Mitterrand og Kohl i forbindelse med en minnemarkering om krigen, hvor de står og holder hverandre i hånden. Og mange mener jo at de to sammen, og det at de hadde en kommisjonspresident i EU, gjorde at driften på 80-tallet mot det som ble den europeiske unionen i 1993, etter Berlinmurens fall, gjorde at Europa hadde en eller annen form for framdrift som vi mangler i dag. Noen har sagt i forbindelse med at det er bare Angela Merkel som tror på Europa lenger, og at de andre ikke bryr seg. I hvert fall ikke disse to her, så har noen sagt at hvor er Mitterrand, hvor er Helmut Kohl, hvor er datidens helter i dagens utfordringer. For de siste fem årene har jo nå Europa stått overfor en finansiell og økonomisk krise som kanskje har vært den verste på mange, mange år, og vi har trengt fellesskap mer enn noensinne, og det har vist seg å være veldig vanskelig å få til. Mens da, etter 2. verdenskrig, og på 1980-tallet, når fremdeles du hadde kalde krigen, da greide Europa å samarbeide. Hvorfor klarer vi ikke nå? Så vi har da koalisjonsregjering. Vi har også en koalisjonsregjering i Frankrike, men på venstresiden. Her har vi høyre sentrum. Og så har vi da Angela Merkels koalisjonsregjering, som er en stor koalisjon. Og vi kaller det storkoalisjon når du går over skillelinjen høyre-venstre. Og da Kristelige Demokrater, altså tilsvarende Høyre i Norge, samarbeider med Sosialdemokrater. Men så har vi også noen som kaller det oversized coalition. Og det er hvis du har en koalisjon som går over, som da har med seg enda flere. Og da skulle jeg ikke ha visket ut denne her, da, men det er også noen storkoalisjoner som gjør at disse to, de tar med disse på ytterkanten, akkurat som da Høyre og Fremskrittspartiet nå, de kunne ha tatt med Venstre og Kristelig Folkeparti og blitt en oversized coalition. For de trengte ikke de, men de kunne tatt de med. Og spørsmålet er jo da, hadde de vært lurt eller ikke lurt? Har Nederland det? Nederland har veldig ofte hatt det, hvis ikke alltid etter krigen, det er ikke helt sikkert. Men Nederland er typisk, Belgia er et annet eksempel. Problemet med sånne oversized coalitions, det alle er med, det er jo at ikke du kan ansvarliggjøre noen da etterpå. Men det er det store problemet i sånne veldig oppdelte land, hvor du da har behov for et sånt søylesamarbeid som i Nederland. Ja, vi skal bygge konsensus, vi skal få med alle, men hvem kan du da stemme på i neste omgang? Og resultatet er jo at folk ikke stemmer.
Så Tyskland, hun ser jo veldig fornøyd ut her da, Angela Merkel. Kanskje bildet tatt etter at hun fikk til denne koalisjonen, men hun har da en stor koalisjon med hovedfienden Sigvard Gabriel, som leder da Sosialdemokraterne. Og du kan si at hun kan kanskje gjøre det, for hun er den ubestridte lederen i tysk politikk og i europeisk politikk i dag. Og kanskje det er grunnen til at hun er selvsikker nok til å tørre å ta med fienden i regjeringen. For hvis noe går galt da, hvem skal ha skylden? Er det hun eller er det regjeringspartneren? Og så har vi da til syvende og sist Schweiz, som har et roterende presidentskap, og dette er da de åtte som sitter i presidentskapet med Didier Buchalter. Altså, det skal være H, det er feil. Som er da det fremste blant likemenn. Så dette er et formannskap alle kommunene setter sammen regjeringen i Schweiz utifra styrkeforholdene i nasjonalforsamling, akkurat som vi gjør i kommunen med formannskap utifra kommunestyret. Så vi har da koalisjoner i alle disse. Her har vi en koalisjon som er unntatt parlamentarisk prinsipp, det må vi ikke glemme. Mens de andre har koalisjoner som en dyd av nødvendighet, fordi at ikke de har fått det nødvendige flertall til å styre. Parlamentarismen fungerer ikke optimalt, kan vi si. Ja, men da tror jeg vi tar pause. Skal vi begynne igjen halv ett, eller skal vi? Ja. Ja. Men da er du jo inne på et sånt interessant spørsmål om det er mange som sier vi burde ha ett datasystem for hele offentlig sektor, alle universiteter bør ha det samme klassefront og så videre. Og det er jo veldig rasjonelt, men på den andre siden vil det da skje noe utvikling. Altså er det at du har 300 hoster, at alle prøver å lave den beste hosten, gjør det at du får ja, et godt oste, men blir vanskelig å styre.